Are we quiet? Ok. Da har jeg skrevet opp igjen det eksempelet vi startet med i forrige time, og se hvor kort og enkelt de kan skrive opp opplysningene som er oppgitt, og vi har kommet oss frem til i oppgaven. Oppgitt var en formel der, noe mer trenger vi ikke å skrive. Og du ser at vi trenger ikke å skrive at C er 35 en gang, for den har vi allerede i oppgave A sett kansellere, så det betyr ingenting. Og så har vi oppgave A, der skriver vi bare opp svaret, og så går vi til neste spørsmål. Tolkning. Og da skal vi skrive følgende ting. Er det at EP av X, det er lik endring, altså relativ endring, endring i etterspørsel, delt på relativ endring i pris. Det er jo det elastisiteten, priselastisiteten, er definert som. Så den norske verbale måten å definere priselastisitet på, er dette her. Den matematiske er den som står i formelsamlingen på side 37, den tekniske. Men dette her er jo den verbale norske. Og så en liten detalj. Dette sier det her er et forhold mellom to ting. Så har vi lov på en måte å gange med 100 her, 100% her, og gange med 100% her. Slik at dette er det samme som prosentvis endring i etterspørsel, delt på prosentvis endring i pris. Og grunnen til at det er det samme, er det at vi har lov å gange med 100% opp og nede. Og siden det er et forhold, så strykes den bort. Så det, den relative endringen, forholdet, legg merke til det, forholdet mellom relativ endring av den ene og den andre, er altså da lik forholdet mellom prosentvis endring. Det er rett og slett fordi at vi har lov å gange med 100% opp og ned. Og siden vi har et forhold mellom to ting, så er dette her samme tingen. Husker dere det trikset vi gjorde forrige uke? Det skal vi forresten gjøre litt senere i oppgaven. Skal vi se. Vi bare... Jeg har lyst til å gjøre noe, et lite triks her nå. Du ser at det her... Jeg har lov, det her i venstre side med høyre side, jeg har lov å gange den her. Kanskje om vi har plass til det da. Jeg har lov å gange den her. Skal vi se, jeg har lyst til å ta det i en litt komprimert form allikevel. Jeg må skrive det her for å få plass. Skal vi se. E av P av X er lik prosentvis endring. Etterspørsel delt på prosentvis endringpris. Hva er det jeg har lyst til å gjøre nå, tror dere? Nå har jeg lyst til å gange med det her prosentvis endringpris. Og hvis jeg ganger med prosentvis endringpris på ene siden, da må jeg selvfølgelig gjøre det på andre. Så da tar jeg Skal vi se om dette her går opp. Det må jeg tenke på. Det er riktig dersom. Ja, det er riktig. Sånn, og når jeg ganger med den ene, når jeg ganger med det her på den siden, så må jeg ganger med det samme på andre siden. Og da får jeg prosentvis endring pris. Der nå.
Så vi manipulerer med den der halvmatematiske, halvnorske setningen der på vanlig måte. For det jeg da kan gjøre, det er å stryke den imot den, og grunnen til at det går er fordi det er ganging mellom. Og det jeg står igjen med da, det er bare prosentvis endring i etterspørsel, for det eneste som overlever på den siden, er lik EP ganger prosentvis endring av pris. Og så bare bytter jeg om på den siden her da, og bare gjør en sånn liten detalj altså her nå. Du har hatt venstre side, lik høyre side, og da kan vi snu om disse her, og si at høyre side er lik venstre side. Og så bare snur dem, det er lov. Men det ser litt rart ut å si det sånn, men da står jeg den her, da får jeg prosentvis endring i etterspørsel. Punktum er lik EP av x gange prosentvis endring pris. Dermed. Og da snakker vi tolkning. Dersom vi endrer prisen med 1%, for det er liksom standardvalget. Vi kan jo velge hva vi vil. Men hvis de nå velger å øke prisen med 1%, hvor mye vil den prosentvise endringen av etterspørselen bli da, dersom denne er 1%? Altså, pris øker med 1% for eksempel. Impliserer hva for noe? Hvordan vil det påvirke ifølge den ligningen her, hvis denne karen her, er pluss 1% fordi det er økning. Så den karen her er pluss 1% fordi det er økning. Hva vil da prosentvis endringen etterspørsel bli da, når vi vet at den der er hva for noe? Den her er jo lik minus 1,3. Hva blir prosentvis da? Endring etter spørsel. En prosent gange minus 1,3, hva blir det? En gange minus 1,3. 1,3 ble det sagt, det er nesten rett. Minus 1,3, ja. For at etterspørsel er minus 1,3%. Og hva betyr minus? Når du øker prisen, vil etterspørselen øke eller minke? Minke, ja. Det vil si etterspørselen minke på grunn av minusen med 1,3%. Det er rett. La oss rekapitulere en gang til det vi har gjort. Jeg startet med det enkle faktum at priselastisiteten er gitt ved det uttrykket her. Og så tok jeg bare å gange og dele med prosentvis endring i pris på begge sider. Altså, veldig forenklet sagt, så tok jeg bare å gange med pris på den siden, og jeg gange med pris på den siden. Og grunnen til det, da får jeg prosentvis etterspørsel alene. Da får jeg prosentvis endring i etterspørsel alene, som er da lik EP-en, som vi vet er minus 1,3, gange prosentvis
endring i pris. Deretter, da har vi en vanlig ligning. Deretter så gjør vi standardvalget vårt. Standardvalget vårt består i å velge den lik 1%. Men som vi sa forrige uke på torsdag, vi kan jo velge hva som helst. Men la oss velge 1%. For hvis da prisen øker med 1%, da vil etterspørselen endre med minus 1,3. Så spør jeg et spørsmål til. Hvis prisen hadde økt med... Hvis vi hadde bestemt oss for å ikke bruke standardvalget, man bruker 2% økning i pris, hva hadde skjedd med etterspørselen da, hvis det var 2% økning i pris? Jeg tror det var rett. Yes, minus 2,6, ja. 2,6, for det er 2 ganger der. 2 ganger 1,3 er det dette. Det betyr at da hadde etterspørselen minket med 2,6%. Ok, så har jeg et eksempel til. I stedet for å velge standardeksempelet på 1% økning av pris, så skal vi ta et litt fint eksempel da. La oss si 10% bestemmer vi oss for skal øke. Hvis prisen øker med 10%, hva vil da skje med etterspørselen hvis prisen øker med 10%? Minus 13%, ja. Så hvis vi øker prisen med 10%, så får vi en nedgang på 13%. Fordi at hvis den her er 10, så blir 10 ganger minus 1,3. Og 10 ganger 1,3 er jo 13. Så øker vi prisen med 10%, så minker etterspørselen med 13. Det er et veldig godt spørsmål, og han spør spørsmålet, hvor mye må vi skrive hvis vi får en sånn tolkningsoppgave på eksamen, og det er et ganske hot spørsmål. Men egentlig så trenger du bare å skrive det her. Det her er det du trenger å skrive på eksamen. Det er det du trenger å skrive på eksamen, og det er det som står i oppgaven her. Men det her kan være veldig lurt å kladde ved siden av for din egen del. Så det her har jeg lyst til at du skal kladde på siden av, men det må du ikke føre inn, det er ikke noe vits. Du får ikke noe ekstra poeng for det, men det er veldig lurt slik at du ser om det er prisen eller etterspørselen som kom først her. Hva kom først og hva kom sist? Var det den ene eller var det den andre? Det blir fryktelig fort forvirret. Men da er det bare å bruke en ligning her. Så vet du om det er det ene eller det andre. Og da har jeg lyst at vi egentlig skal spørre se på oppgave C, for den greier å svare på med en gang. Hvor mye vil etterspørselen av bussreiser endre seg med dersom prisen øker med 2,5? Og her vil jeg ha et tall. Og vi skal gjøre det nå nesten på strak arm, for nå har vi gjort dette her på tavla. Hvis den der er 2,5, den her nå blir 2,5%. Hvis vi øker prisen med 2,5, og dette er kalkesarbeid, hvis vi øker prisen med 2,5%, hvor mye vil det påvirke etterspørselen? Da kan alle ta fram kalkis, og når dere har funnet svaret, så rekker dere opp hånda. Pris øker med 2,5%. Hva skjer med etterspørselen? Pris øker med 2,5%. Hva skjer med etterspørselen? Opp meg han når dere har funnet svaret. Jeg vil ha 12 svar. Minke med 3,25, ja. Minus 3,25%. Hvordan fant du det tallet? Du bladde opp? Ok, det var ærlig sagt. Det var ærlig sagt. Ja, det er riktig. Uttar det tallet der, 2,5, som er det her, og ganger med minus 1,3, da får du minus 3,25, det er helt rett. Så en liten ting. Akkurat dette her, at dette uttrykket her nå, skal vi se, det
tror ikke står eksplisitt i formelsamlingen. Så alle som har formelsamlingen nå, og de som ikke har formelsamlingen, kan slå opp på side 194 i kompendiet. 194 i kompendiet. Kompendiet 194 eller formelsamling. Er det noen som har det i hodet? Formelsamling. Side 37. Så skriv dere inn dette her, for dette kan være kjempelurt å ha i formelsamlingen. På side 37 så skriv det inn her et sted. På side 37 har det god plass i et eller annet hjørne. At EP, priselastisitet, det er bare prosentvis endring etter spørsel, delt på prosentvis endring i pris. Skriv det inn øverst på side 37 i formelsamlingen, og dette har dere lov å ha med på eksamen. Så skriv dette inn, den blå firkanten her, inn øverst på side 37 der, i formelsamlingen. Priselastisitet er lik prosentvis endring etter spørsel, delt på prosentvis endring i pris. Øverst på side 37 i formelsamlingen. Og det er lov å skrive egne notater i formelsamlingen. Og dette er et godt eksempel på det vi kan skrive inn. Skriv det rett inn. Da har vi det. Ok. Er det greit at de bare tar det? Hvis ikke, så finnes det på video. Og da skal vi begynne på et nytt kapittel. Kapittel 4, er det ikke? Så kan alle slå opp på neste kapittel. Kapittel 4. Kapittel 4. Ja, en liten ting før vi går på kapittel 4. Så vil jeg se på de tre kategoriene priselastisitet. Det må vi gjøre på først. Så hvis vi da... Det er en liten digresjon vi må ha før vi går videre. Her er de tre kategoriene. Priselastisitet. Når den er større enn minus 1, så kalles den uelastisk. Det betyr at da etterspørselen er lite følsom for prisendring. Når priselastisiteten er akkurat minus 1, da kan du si at det er et 1-1 forhold mellom pris og etterspørsel i den forstand at den følger kan være ganske nøyaktig. Skrur du litt opp prisen, så reduseres etterspørselen akkurat like mye i prosent. Så han følger hverandre, og det skjer akkurat når minus 1, så da er han nøytral elastisk. Når det er mindre enn minus 1, for eksempel minus 1,3, sånn som vi hadde, da er det elastisk. Det betyr at hvis du skrur opp prisen med 1%, så får du veldig stor endring, altså enda større endring da, i etterspørsel på minus 1,3. Det betyr at bare litt endring i prisen, så får du mye, får du mer endring i prisen. Etterspørselen enn det prisendringen skulle tilsi. Det her er litt vanskelig teoretisk, så hvis vi går på side 199, så har jeg laget en sånn figur som dette her. Og da, hvis dere ser på den figuren her, så har jeg ett spørsmål. Hvorfor er den røde sipplelinja, og den røde er der vi er uelastisk, og akkurat minus 1 er nøytralelastisk, altså samme følsomhet, og her er det veldig prisfølsomt i dette området. Men her er det ikke prisfølsomt. Det betyr at om du endrer på prisen, så vil ikke det påvirke etterspørselen i stor grad. Hvorfor er
Den røde linjen stipplet fra null og oppover. En av dere kan tenke seg hvorfor den stipplet. Priselastisiteten stipplet fra null og oppover. En av dere kan tenke seg hvorfor. Hvorfor den stipplet fra null og oppover priselastisiteten? Ja. Ja, det helt riktig, så la meg si det så alle hører det. Og det hun sa var det at hvis du øker prisen, så er det veldig rart om etterspørselen skal øke når du øker prisen. Det jo som regel omvendt. Så det veldig rart, jeg kan ikke komme på noe godt eksempel, at hvis du øker prisen, så er det enda flere som vil ha produktet. Det jo veldig rart. Og jeg kan ikke, kommer dere på et eksempel der det her faktisk skjer? At om du skrur opp prisen, så er det, ja, da vil flere ha det. Jeg har tenkt på et eksempel da, men jeg ikke sikker på om det bra et eksempel. Statussymbol og statusobjekt, for eksempel rådyre klokka, Rolex-klokka. Hvis du skrur opp prisen på den, så kan det hende at du får litt økt etterspørsel, fordi at de kjøper Rolex-klokka fordi at de rådyr og det et statussymbol. Så det kulere å eie en klokke til 100 000 enn å eie en klokke til 5 000 kroner. Så kan det, hvis de skurer opp prisen på en del sånne statussymbol, så kan det hende at det øker etterspørselen. Det det eneste halvdårlige eksempelet jeg greier å komme på. Har dere noen annen eksempel? Ja? Det var en feiltaker i Frønestaven som skulle lage en glas, altså en kåte i glass. Ja. Da valgte å bli kjørt opp med helikopter. Ja. Ja. Og når han ga sitt prisforslag til markedsføreren som skulle ta det, ja. Så skal det bare markedsføreren. Det for lavt. Ja. Du må høye prisen, ja. Så kommer de ikke tro at det blir sant. Ja. Du må, de kundene som kjøper det, ja. De vil betale mye for å få det. Ja, det riktig. Og det eksempelet så hadde jeg, for jeg tror ikke de som hører på videoen hørte et eneste ord av det du sier, for de hører kun det som rundt med. Og det vi kan si da, det at hvis det sånn statussymbol sånn som det der, at det var høyt opp på et fjell, og det var en sånn glassgreier. Et glasstelt, og det ble liksom fraktet på toppen av et fjell med helikopter. Det var liksom veldig status da, for da kan du liksom skryte av det at ja, jeg har en sånn glasshytte, glasskuppel på et hotell, nei, på et fjell, og det kostet 100 000 med helikopter og sånne ting. Slik at da skrur du opp prisen, fordi at da det en del av imaget og gimmicken. Og det det eneste eksempelet som vi greier å komme på, som forklarer hvorfor vi kan ha uelastisitet som større, altså som positiv. For i 99,9% av tilfellene så det sånn at skrur du opp prisen, så går etterspørselen ned. Lite eller mye, det et spørsmål, det greit. Men det i hvert fall sånn at skrur du opp prisen, så går den ned i en tennisgrad. Derfor denne blitt stiplet. Greit. Da går vi på neste, som eksponensial- og logaritmefunksjoner, kapittel 4. Eksponensial- og logaritmefunksjoner. 4. Eksponensial- og logfunksjoner. Skriver litt kort eksempel her. Side 202 i kompendiet. Hvor mange av dere har hørt om eksponensialfunksjon og Eulers tall og sånt i andre sammenhenger før vi begynte på det kurset her? Ja, det en del av dere, men jeg gjør som vi pleier, later som at ingen har hørt om det før. Så får dere bare ta det som en repetisjon av noe av det. Vi definerte på side 30, så hadde vi altså definert en potens, potensregning, en potensfunksjon, f av n, er lik a opphøyd i nt. Og det kan jo være for eksempel a opphøyd i andre, tredje, fjerde og femte, der n her naturlige tall. Men det her, det kan generaliseres
til at x-en her ikke bare er naturlige tall. Og hvis vi ser hva naturlige tall er, la oss bare ta en kort repetisjon hva det var. Og det gjør vi da helt i børjan. Her, og dere kan få slippe å bla opp, for det gjør jeg for dere. Og at her ser vi at det naturlige tallet n, det er jo 1, 2, 3, 4. Så her, jeg mener at det her kunne også faktisk vært sett, da, men det var sånn vi definerte det tidligere, men det kunne også vært sett, for det går jo også en minus her, det har vi jo blitt enige om. Så den her, vi vil si at n er medlem i sett, og den rare en der er medlem i. Og setten, det er lik minus, ja, trykk, minus 4, minus 3, minus 1, 0, 1, 2, og så videre. Men vi kan også generalisere den her, og ta for eksempel a opphøyd i x til, der her x-en er medlem i elementet, om du vil, r. Der r er den reelle aksen, og det ser vi helt nederst der. Mengden av reelle tall, altså alle tall på tallinja. Også decimaltall, 2,3, 2,5, whatever. Så det vi gjør her er generaliseringen, når vi har for eksempel, sånn som vi så på et eksempel nedenfor, så vi på det her. Så at dette er jo et eksempel på potensfunksjoner. To jenter, eller tre jenter. Og da ser vi at den n her, den kan da bare generaliseres. Det trenger ikke være et heltall der, det kan være et reelt tall. Og vi så jo faktisk det i stedet her, med elasticiteten. For hva var det vi hadde da i forrige time? Vi hadde en etterspørsel, og vi hadde en etterspørselfunksjon, som var x av p, som var c ganger hva for noe, p opphøyd i. Er dere som husker det? P opphøyd i minus 1,3, ja. Så her ser vi jo at vi behøver ikke ha bare hele tallet her, vi kan ha hva som helst. Og det er det som er definisjonen på, jeg må bare viske ut litt den her, det som er definisjonen på eksponensialfunksjoner, det er bare følgende. Definisjon, og det står helt øverst på side 203, side 203, nemlig at en eksponensialfunksjon, det er bare a opphøyd i x til. Der x er element i r, og her har vi et par eksempel på det. Her har jeg plottet to figurer, det er 3 i x til og 2 i x til. Og sånn ser de ut. Det vi må gjøre her er å lage verditabell. Og så plotter vi det her. Er det noe dere umiddelbart ser med den funksjonen der, når det gjelder egenskaper, så vi kan si sånn uten videre? Hva er det første som slår dere når dere ser den figuren der? Hvilke egenskaper har eksponensialfunksjoner? Er det noe som slår dere når dere ser det der? Stirre på den figuren der og se, er det noen egenskaper, noe som slår dere? Ja. Det er et bra poeng. Det var ene ting vi kan skrive. Der krysser de hverandre akkurat ved 1. Og la oss se på det eksempelet. Her, eksempel. Det var altså, hva det var? Det var g av f av x er lik 2x. F av x er lik 2 i x til. Og f, nei, g av x er lik 3 i x til. Og da ser vi her. Hvis vi regner ut f av 0, så er det 2 i 0 til. Og hva er 2 i 0 til? Det er 1, ja. Så regner vi ut 0-verdi, når x er lik 0 til 1 her, og tilhørende funksjonsverdi. Altså g av 0, det er lik 3 i 0 til, og hva er 3 i 0 til? Også 1.
Så vi ser det at enhver eksponensialfunksjon med et positivt grunntall, det går faktisk gjennom 1. Uansett om det her er 3, 2 eller hva med 10.000 da. Hvis vi har hatt FGH da, er lik 10.000 i XT, hva er H av 0? Det er 10.000 i 0T, og hva er 10.000 i 0T? 1. Så også denne karen der går gjennom 1. Så det er jo en egenskap de har. Så det kan vi skrive gjennom her nå, skrive opp egenskaper. Men det er en egenskap til jeg vil ha på bordet før vi skriver opp de to egenskapene som vi umiddelbart slår oss. Er noe annet? For hvilke verdier av argumentet x er disse funksjonene negativ? La meg gjenta spørsmålet. For hvilke verdier av x er disse funksjonene der negativ? Eller vi kan spørre et annet spørsmål. Har de noen nullpunkt? Ja, ble det sagt her. Ok. Du kommer senere, sier han. Og du sier, nei, krysser aldri x-aksen, sier du. Så det dere sier motstridende. Du sier at nei, han krysser aldri. Men du sier før eller senere, så, ja, så kommer han å krysse. Hva er riktig? Hva skjer lenger bort i hogget her, skal jeg til å si? Hva skjer her borte? Ja. Nei, det blir ikke andre gradsligning, for det skal vi se på etterpå hvorfor det ikke er. Men la oss se på dette her. Han riktig at den går nedover og nedover, det er helt riktig, det ser vi jo. Og sånn fortsetter det her bortover til uendelige. Men er det sånn at den vil bare komme nærmere og nærmere x-aksen, men aldri greier å krysse? Eller vil den før eller senere krysse? Han kommer bare nærmere og nærmere, ja. Man vil aldri krysse. For det går ikke an å få null her. For den her vil aldri bli lik null. For hvis vi ser nå, skal vi alle ta fram kalkisen, og så regner vi ut. Regner vi ut den der, så tar vi f av 0. Den ble vi enige om, var 2 i 0 til, som var lik 1. Ok? Så tar vi f i minus 1. Og så alle tar frem kalkisen nå. Da får vi to oppøyde. Hva skal stå der? Minus 1, ja. Og det er det samme som 1 over 2. Og det slipper jeg å bruke kalkis på. Sant? For det er jo 0,5. Det betyr at når den der er minus 1, så er den røde vi ser på da. Sant? Da er den 0,5, og det ser vi stemme. Right? For hvis vi har der... Der så har vi minus 1, og da tilhører en funksjonsverdi, det er en halv, så det stemmer. Skal vi regne ut når x-argumentet er minus 2, skal vi regne ut hva det der er. F av minus 2 for eksempel, det blir da 2 i minus 2, og det er det samme som 1 over 2 i andre. Og det er det samme som 1 over 4, og det er 0,25. Enig, slik at den røde der, den er 0,25. Og det ser vi jo, det stemmer jo ganske bra. Nå har ikke mer graf da, så la oss, derfor må vi regne på det. Skal vi ta minus 5? Da begynner vi å ta det her. F er minus 5. Det er det samme som 2 oppøyd i minus 5. Og det er det samme som 1 over 2 oppøyd i 5. Og det kan få lov å bruke kalkis på. Alle tar frem kalkis og regner ut det der. 1 over 2 på det i 5. Jeg håper alle har med seg kalkis på forelesning og øvingstima. 1 over 2 på det i 5. Hva får dere? Skal jeg ta og regne ut her igjen? Oi, sant.
Da tar jeg 1 delt på 2 opphøyd i femte. Da får jeg det tallet der i. Altså, jeg får 0,03125. Prøv 400. Prøv 400. Ok, da gjør vi det. Bra forslag. F av minus 400, mener du? Ja. Ja. Minus 400. Ja, jeg er ikke sikker på om kalkisen deres takler det. Men det, vi kan gjøre det lenge. For det er lov å gjøre det i teorien i matta. Det er jo minus 400. Men det er samme som 1 delt på 2 opphøyd i 400. Men det er det samme som, hvis jeg nå vil skrive ut dette her. Det er 2 ganger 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 2. 400 ganger. Ok? Jeg tror vi vet hva kalkisen kommer til å si, men vi prøver likevel. Alle tar frem kalkis. Skal vi gjøre et numerisk eksperiment som du har initiert. Bra. En halv opphøyd i. Hva er sånn? Det blir sånn. 1 delt på 2 opphøyd i 400. 300. 400. Det var tallet jeg fikk. Er det noen som aner hva tallet betyr? Er det noen som har anelse hva det der betyr? Er det noen som anelse hva det her betyr? Er lik, og så skriver jeg det her. Er lik. 3,87. Jeg tar ikke med flere desimaler. Gange E. Ja, det er kalkisen sin hippe måte å skrive 10 opphøyd i minus 121 på. Er det noen som vet hva det betyr? Hva slags tall dette er? Det er lik. Hva slags tall er dette? Det her, det er 0,1234, bam, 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 121 plasser lenger bak. 387. Ja. Ja. Og han får null, han. Er det noen andre som får null? Rek opp hånden alle som får null. Og det er faktisk de aller fleste. Hva er det som er rett og hva som er galt her? Er det noen som har forklaring på dette? Men hvis dere får null, da er det kanskje riktig som dere sier. Da er det nullpunktet, da. Da har vi fått nullpunktet. F. Hvis vi setter inn 400, det er nullpunktet. Så det betyr at hvis vi bare går langt nok bort på en grafen her, bare vi går langt nok 400 bort her, langt bort i skogen, skal det å si, da er det nulleren. Eller? Ja, det er rett, ja. Og det skal jeg si så alle hører det, for det at videofolka hører det ikke. Det er så lite tall, det tallet her, at kalkisen deres takler det ikke. For det er 0,00000000000, altså 121 nuller da. 387. Og det er så utrolig lite at kalkisen dere makter det ikke. Og derfor sier kalkisen i avrundet til null, og så er jeg råfornøyd. Og det er egentlig ikke riktig. Så dette her er fryktelig nære null, men det er det ikke. Og det som faktisk skjer, når vi plotter grafen, det er jo det, selvfølgelig da, at den røde karen her, og for så vidt også den blå, den blir bare fryktelig nære null når vi går langt bak bort. Men den blir aldri lik null. Så det er helt riktig som du sier, at den kommer nærmere og nærmere. Jo lenger bort vi går, så blir den her nærmere og nærmere null, men blir aldri null.
Med andre ord, hvis vi skal skrive noen egenskaper, og så, da tar dere opp den figuren der i kompendiet, og så skriver vi 1. F av x, forutsatt da at a er positiv da. F av x er lik a i xd er større enn 0 når a er større enn 0. Det er det ene. Det er ene egenskapen, da kan vi skrive på den figuren der i kompendiet direkte på side 203, så skriver vi det bare rett på figuren, for å ta et godt eksempel. Egenskap 1. Egenskaper. Egenskaper. Egenskap 1 og egenskap 2. Egenskap 1 er da at den funksjonen der, eksponensialfunksjonen a i xt, er alltid positiv, så lenge grunntallet a også er positivt. Greit. Punkt 2. Kan vi si noe om nullpunkter? Hva vil dere si der? Det står ikke i kompendiet, så vi må finne på dette her selv. Hva har dere lyst til å skrive her på egenskap 2? Ingen nullpunkt, nei. Bra. Så f av x er lik a i xt har ingen nullpunkt. Nullpunkt, det vil si skjærer aldri x-aksen. Det vil si skjærer SKJ skjærer, får i plass til dette her da, skjærer aldri x-aksen. Så dette her er to egenskaper som vi har for eksponensialfunksjonen. Den er alltid positiv når grunntallet er positivt, og den skjærer aldri x-aksen. Ingen nullpunkter. Men dette her da, den røde her nå, det er jo to x i andre. Det er jo andre gradsligning det, eller? For det er jo to der. Så det var det andre gradsligning. Eller? Den røde der. Er det andre gradsligning? For det står jo to der. Nei, hvorfor ikke? Det er ikke oppe de andre, nei. Det er helt riktig. Så hvis vi går på neste side, og sammenligner der, altså på side 204, slår alle opp på 204. Der har vi plottet. Så hva er det som karakteriserer en andregradsligning? Hvor er det x-en står han da? Og hvor er det toeren står han? Hva er forskjellen på en andregradsligning og en eksponensialfunksjon med to som grunntall? Hva er forskjellen? Hundreprosent riktig, og igjen tar det hun sa. En andregradsligning, da er eksponenten, altså toeren her, toeren oppe i eksponenten, og variabelen er grunntallet. Mens for en eksponensialfunksjon så er det omvendt, nemlig da er grunntallet 2, eller noe annet, det kan være hva som helst da, og eksponenten er variabelen. Så la oss skrive akkurat det der, for det der er viktig å ikke blande. Skriver på side 204. Da skriver vi følgende på side 204. Skal vi se. 1 og 2. Da skriver vi andre gradfunksjon er lik pam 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 pam. Og så skriver vi eksponensialfunksjon er lik pam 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 pam. Det eneste vi skal skrive, og det kan vi skrive rett inn i figuren her på side 204, der dere har litt plass. Kanskje dere har plass her. Der ser dere hva dere har plassen. Det er ikke mye vi skal skrive. Punkt 1. Andre gradsligning. Hva vil dere skrive der? Det står ikke i kompendiet, så vi må finne på det selv. Og forstå det selv. Hva skal vi skrive? Andre gradsligning. Og det her er andre gradsligning. Hva vil dere skrive? Yes.
har 2 som eksponent, har 2 som eksponent. Det er riktig. Og så ser vi på det andre, som er altså eksponensialfunksjon. X-funksjon. Hva vil dere skrive der da? Her et eksempel på det. Dette er en eksponensialfunksjon. Den er rød. Hva vil dere skrive der? Vi må finne på egne ord. Hva bør vi skrive her, synes dere? Har en variabel som eksponent, ja. Det synes jeg er enig. Har en variabel x som eksponent. Det var kjempebra sagt. Eksponent. Fordi at grunntallet, som er 2 i dette tilfellet, det behøver ikke være 2, det kan være hva som helst, det kan være 3. Men her er andre avslegning, så er da den ene da, oppe i toeren oppe i eksponenten, mens her er det variabelen som er oppe i eksponenten. Og sånn må det jo være, for vi vet jo at det er andre avslegning, sånn som det her, det er jo smiley face. Og dette her, det er ikke noe smiley face, den røde. Det er ikke noe smiley face i hele tatt, det. Det er bare en halv munn, halv smiley face, om du vil. Men den kommer aldri opp på andre siden. Han går bare nærmere og nærmere null, så den røde her, den vil dø ut. Det er en dramatisk forskjell mellom en andregradsligning og en eksponensialfunksjon. Jeg håper det at mange blir her nå etterpå, for da skal I og hjelpelæreren være her og hjelpe dere med øving 4, og den er ganske lang og vanskelig. Og dere skal få mye hjelp av meg, og mye hjelp av hjelpelærer. Og den er veldig relevant for dere som er logistikere, og ikke minst for dere som er økonomer. Og den kan være ganske hot i forhold til det som foregår 18. desember. Så bli her gjerne og gjør øving 4 sammen med oss.